Synne Mikkelborg har vært svevende under mesterskapet her. Kjetten Jenten altså, som var ute på 32-17 første 50 dag tidlig. Nå satt ny norsk juniorrekord på 1.07,88. Har allerede vunnet øvelsen i UM-klassen 50-100 Er hun på vei til ny gullmedalje. Ariel Bråten fra DRC henger seg med. Er det ingenting som avgjort? Og de er ute på 32-25. Og dermed er de noen hundredel over splitten. Og se på vendingsmomentet. Det er klassisk forskjell i mesterskapet. Der er Silje Mikkelborg som jager opp til 75. Og det er Ariel Bråten som har andreplassen. Ingalill Ulland Øystein, BSE på tredje. Og det gjenstår 25. Men vi ser jo også det at Stina Heimnes kommer bra i vendingskamp. Og der er Silje Mikkelborg. Det er 100 over. Det er 100 over. Hennes norske rekord.